at på Katnakatjo vi har snakket om at i begynnelsen så har Gud skapt oss mennesker for at vi skulle råde over verden, at vi skulle regjere over verden og legge alt i verden under oss. Det vil si absolutt alle ting, disse trærne og alle dyra, det skulle vi regjere, så ok, utenom mennesket. Mennesket kan ikke kontrollere. Kontrollen tar sitt sånn, og du lærer det. I mennesket kan vi kan inspirere dem, motivere dem, og vi kan leke dem. Vi er noen som kan banne bikin atamacha dengan zon agar dukdak lau nanti inspire to dengan motivare to dengan te zon share dengan berbagi agar demi kasih di sudong tu sese berbagi di detik mana di force amang balaro berbaca di freedom of choice agar mereka mangla ama zon tu freedom of choice te pendua zon ki avisa dan tokau pendua zon kan som kan ha berbani free days along the in timnak nor kan back I berbani ki freedom hai berbani na kan share mo berbani jun ashoi na kan share lekin boleh I Oktober tu lekin akan uknolo force akan balo di Bible sama macam matai sama kita tu million John dengan kan kita menai I salun putin solar putin berbani jun akan share Ki Okto lung putih, dictator lung putih boleh panggil syaitan. Satu naklong dikatakan dia makan syaitan. Okay, si Ajun, si Sutongin boleh zona, tena dan buko boleh kentai kau, di susu nyakle, boleh pas non mailong longin boleh yahin tena dan buko chat demika, karena cincangi Indonesia ini nak Ajun. Ni actually kan zola mo. Paulus ni actually kan zola Paulus ni dimitro. Jeg har lov til alt, men ikke alt å bygge. Ok, men undervisning på kalle, dopatinaki, chatin, kan tilung chungakin, kumusilati, social media, kumusilati, kan sektika amahi, han kort stiller. Her sier Paulus at han har lov til alt. Det vil si han har lov å drikke hvis han vil, han har lov å gjøre hva som helst. Men ikke alt bygger han opp som person. Ikke alt er bra for ham. Selv om han har lov til alt, så vil han ikke være slave av allting. Og mange kristne tror at de har ikke lov å gjøre sånn, det er ikke lov å gjøre sånn, det er ikke lov å drikke, det er ikke lov å feste, ikke sant? Men her sier Paulus at jeg har lov å gjøre alt jeg vil. Hvis jeg forteller i sjansen domla, kan jeg måle, så blir det og I domla, feste domla til kinn, sjansen seg, men han kinn, hittihin, agar kontrollen av vår barn, så langt til noen kan det. Paulus som heter mig så, jeg fri den tiden av noen med det. Jeg har lov til alt. Men, not all things builder med det. Ikke alt bygger meg opp med det. I var litt om noen som sier, vår body er særlig til liv akkurat, men jeg taler om nå. Okay? All things that God has created, there's nothing that is evil. Vår body er evil akkurat, men jeg ser lov. I var det jeg ser som arbeiderne, jeg ser noe som mye så, this is good at det. Jeg tar det at det. Jeg ser vi må kasse av det. Jeg tar det at det. Når man til å gjøre sånn, kan jeg denne, kan jeg til måte og mange. Ki utsikten av landskapet, når jeg så at vår bare til når ser vi en perfect kom ikke det, en litt dårlig ikke det. Vår bare til når ser vi bare at jeg tar det igjen når jeg er det dom. Buat pasang ni tidak serbiasa acha tu acha it's good at it. Sarama sedih nasa sise acha de nika sise moon sise sedih na acha de jeng malam de semua boleh jeng malam de acha de ibenung asar I ama loading abenung asar de bang tu de it is very good at it.
long, so they're not very good at it. At how to get it, boy pani long ating to. Boy pani, volaya asarmi tilahin, at how we bukan umlaw. Nothing in the world that God has created, nothing is evil. Ingenting är ont i sig själv. For example, akan siya doon, lai hindi kan hurt namin ito, tayo kan hurt namin ito zoo ikaw mo, zoo ofte mus kasi kawin zoo alcohol ka. Zoo tutang di zoo ya chalo tikin at ini kan tam natin. Zoo di sa mga doktor lang natin kung mo ito sa doktor natin kung so. Natin kung so mo kan siya na hunte ang kau. Jadi man akan chok lau. Ya chalo sa mga chim lau. Jadi man akan tilo sa natin kung so mo. Ichinu isu ko pa ni asarmitin boleh pekat man atau minum lau natin. Apang tu semua amuji. Apang tu nama lagi mak. Ni saya tindakan pang. Saya tindakan pang tini semua. Kan mandi ciri power ngai. Mu cedinga kan hansi sun kan semua. Asal orang. Negatif lagi kan hansi sun kan semua cedong mak adong orang. Iwan jom tu set. Why to grape in tom si semua grape tu boleh pakai sense foto. Iboy panisar may kami ng ni kan tua chan iwar ni kan tua iwar ni tak ketia jun din na jun boza cha mo great to boza cha jun ka constipation de jun bigal kolong ina na si great tampi di ay ula dan jun bigal yola boza cha mi si digestion zalo ma cha mi se tombal de ni kate tombal de kan ni si jun zain akan tilaw. Namai, ada seorang jilalau, terus orang tak lalau. Nanti misberke untuk sesuatu. Lani bantumu, wanita lagi langkat pipi, apa katakan di sesuatu, kata fletikau lah. Namai, kan fletikau lah, kan ridilah zulik nak kan ulai, zilakan tak tahu zaman tekilalau, zilakan syuting zaman tekilalau. Itil popohi Ningzang lo ikan pantika, tillo pambika, kan sokan. Ningzang pein kan pansi jun kan masa tadi mense. Wai jom tu selekon kan mo isang kada. Til popohi excessively. Her mi lenin kan pami pokso kan masa tadi kan umrah. Rozong sise kan her lenin kan etika zedazang. Kan tháo rồi mấy kan tháo ba giờ chúng nó ngày một tí lâu tôi đây sẽ lại làm gì nó đấy lâu vào là gì làm gì nó đấy sẽ cho nên bị cứ gì là rồi trong tâm bị kan hẹn là những kan ấy sẽ chúng kan tháo anh hoa chúng đây là rằng yoga phun dòng là phun rồi lòng nhà là cầu chú si chú tuy chú tên na heart check tên na Rolo masiko. Asi tampi umi na kan tayo situ kan sisipit afoy. Mo rojo ngi her menin tampi kan tayo situ kan sa chahay lo. Nati rojo kan her zate kan tayo situ kan sa chato. Rolo yo si sila ko rojo mo. Sa kan ren ko dinga, ren kan ren ko dinga, thang kan ren ko dinga. Rolo ka her to misale. Rojo cha de in sa kan sama kan etika kan sama satu misi. Walaupun saya tidak dari perkataan cara mi ulang akan tu berdeni ditinakan kan tu semakin power ke alam. Nam desong sise akan tu cuma menguji semua. Iro cuma akan kan sesuatu sahaja na akau tinggal na akau lemai ya satu tu dan chen ausmat. Men akan tu ni berkat dengar malam fana perdengarkan pansijun minum kalam shok amalan malam makan shok kau namai ia pantu cuma tam bilang uji secret sosial news sosial popo ning sarong dan ambil pau juga makro nakakin asam tong
Det kjenner ikke oss godt. I Hikazona og i så jeg har lov til alt. Ja, kontekst har den så situasjon, så i kontekst da situasjonen har Krifabuka, Korin Krifabuka sisi Amboy, this is role kong Amboy. I Korin so Zumtuka Jente Bizon Jerusalem Jerusalem Jesu orang Zumi Polka Tika and the Jew and a Lomi Polka and a Jew to kosher and a Zalon Saki Alma Antatan de Kaum Zun Saki Aveno Amush Melk Zosa Siazon Zosai Zobukekan Ki Zokosalam Dikin Regle Kan I Center Mixman the regular meals one to people can echo. I roll the market and boy. Soon say that boy this is to prefer to and boom and baka and do not razor in kin and man and beya and list casual in kin and man. Is that some this is to prefer bukata babakaka apa in bihe and iti. The batutenaka arasi. I crop kong asisete under boy I kapon intimiso jeg har lov til å gjøre alt til sant mapani maka og bizon kacho han har lov til å gjøre det han har lov til å sove med faren sin kone til sant men bygge det opp bygge den handlingen livet har sagt tror jeg ikke Amto til etotika. Det var sånn at du på den etika om den tjener oss godt, om den bygger livene våre opp. Nei. Asjotso no, family loka, asjotso. Atomika asjotso loka zavrojenti, wala milo sa atomika masa. Sunapasa mo wala milo, and in sukar sa wala milo. Velkommen. Phải là chú đi ra lòng của mình. Så poenget til Paulus her at når vi gjør noen ting, så det kjempeviktig å se om den spesifikke handlingen som jeg skulle gjøre, om det noe som bygger oss opp, sånn? Om den tjener oss godt, eller om den tjener andre godt. Sånn? Om den tjener, eller den bygger andre opp. Man kan så sitte sånn, kan tenke sånn hva man er gjør det. Når vi velger, når vi skal ta valg, så det kanskje mer effektivt å tenke sånn, enn å tenke at dette her galt. Dette her ikke bra. Det sant? Hvis vi tenker sånn, hvis jeg gjør dette her, vil denne her tjene meg godt? Vil denne her bygge meg opp som person? Vil dette her bygge livet mitt opp? Det sant? Social media som kan man tenke seg. La oss si vi bruker 5 timer per dag, eller 10 timer per dag. Og hvis vi skal evaluere, ikke sant? Om det gjør meg noe godt. Om den får meg til å føle bedre. Eller om den bygger meg som person. Om den tjener meg godt, ikke sant? Når jeg på Instagram eller Facebook eller hva det når jeg der så lenge, om det får jeg noe ut av det. Er det noe godt jeg får ut av det? Ikke sant? Tjener den meg godt, om jeg har brukt den på en effektiv måte. Det viktig å evaluere seg selv. Her sier altså Paulus at han har lov til å gjøre alt. Selv om han kristen, ikke sant? Han har lov til å gjøre alt hvis han vil. Fordi Gud har gitt oss frihet til å velge. Men ikke alt gagner. Det vil si, ikke alt effektivt for meg. Jeg har lov til alt, men jeg skal ikke la noe få makt over meg til. Jeg har lov å spise hvor jeg vil, men jeg skal ikke la maten dominere over meg. Det er sant?
ødelegge livet mitt. Eller ødelegge fremtiden min. Så det er veldig viktig å tenke på konsekvenser. Om det er effektivt hvis vi gjør dette her. Så tenke grundig først. Ikke tenke om det er rett eller galt, men vil dette her tjene meg godt? I Gabon itu kata kalau mi pos kutola lote. Kata kalau mi pos jo kajunga nol ko pipra lote. Jeg vil ikke la noen ting som ikke bygger meg opp, som ikke tjener meg godt, bli dominert over meg. Eller la det bli dominert over meg. Så hvis sosiale medier som du synes det, kan ta tale seg til, kan sende mennesker, akan se Zayman productivity kan ikke lov å si at sånn, da er det kanskje lurt å tenke grundig igjen om du skal bruke det på en mer effektiv måte. Raja Muslimer, sosiale medier er godt med. Gimana manage kolom yang kan sa manage kolom yang kan hansang mahi jadi ketua lah, mai. Mana itu yang jadi nak apa kau lagi ni? Ratu sih kau tahu dia masa ini kan menjong chana. Ini berarti sosial media kalau di sosial media kata pixel lain, berdiri kasih lain. Oke masa kemana ni kesal chana? Bidang sate orang yang mau. Di kanun te akaran mau, kanun tak kecantan mau. Kan hantar di ratu sih kau te. Ozai tina kanun candingan ketua kolai, kepang kolai. Di tina keca candingan di kepang kolai di buat in kan panse tu tampi kanun sakin kami tampi cokolai. Se Gabon itu naik kjenne til konteksten var jo maten og kroppen. I går inn så går på kapittel 6 kan se bare hele, hvis vi leser hele den bibelverset. Seks, 12 inn, 5 rød, altså nå tar jeg det 12 inn. Og går litt igjen, det er jo sikkert lov. Det kan være en rød, altså må vi skal lese for oss selv først, og så kan vi diskutere det sammen etterpå. Første Korinterbrev, kapittel 6, vers 12 til 20. Første Korinterbrev, kapittel 6, vers 12 til 20.
Vi bare leser for oss selv, og så kan vi diskutere etterpå. Men det er det samme. Kapittel 6, vers 12-20. Har du lest av det? Velkommen, Lima. Det ser ut som. Vil vi ta oss og snakke litt om det? Så hva tenker du om det Paulus sier her, da? I have the right to do anything, you say, but not everything is beneficial. Jeg har lov til alt, men ikke alt er godt for meg, eller noe fordel for meg, ikke sant? Og så resten var det ikke lest nå, tror jeg. Så hva tenker dere om det Paulus sier? Ja. Bra å vite. Hvorfor det? Veldig bra. Så hva sa Paulus om kroppen vår? I tillegg til det han har sagt. Da har han at vi kunne bruke kroppene til å bruke til det vi vil. Hva sa Paulus om kroppen vår? Det står i vers 19, det han har lest, og så videre i 20. Vi kan bare lese fra 19 da. Do you know the bodies are temples of the Holy Spirit who is in you? Så alle som tror på Jesus, vi får jo Hellige Ånd,
som gave fra Jesus, og Hellige Ånd bor i oss når vi tror på Jesus. Whom you have received from God, you are not your own. Så alle som har tatt imot Jesus, har altså tatt imot Hellige Ånd. Vi tilhører ikke oss selv. Kroppen vår tilhører ikke oss til selv lenger. Men her sier Paulus, you were bought at a price. Du er kjøpt med en verdi, en pris. Therefore honor God with your bodies. Så kroppen er for å ære Gud. Kroppen er for å gjøre Guds vilje. Kroppen vår er til å bruke for å adlyde Gud, for å leve for Gud. Kadmadulingin handlinga silawin. Boy patakan si tansa, boy pa sumpanan sa nan parizu, nan punzu, nan pano kasihite. Hika Paul a kontekstu zeda siti sidon, korin kwamin hazu, ampuka, sexual immorality, lupo in sualmak sa akin an. Nula silawi zongka, nula sinaganto. Namay, so nula lagi isang bizongka, adang numake, adang valehe, pahe, and it andulingin kin, and kroppen ki, and bom ki, and mang. Man oppnår en måte situasjon, den er på ikke mange, de har lov til det. De kan velge det fritt, men kjenner jeg svart til må. Han sa, det er det kjenner jeg svart i, med din håper med en ditt, en du vi på med en ditt. Nå det var silovin, du på en nå det var sånn at en tog ikke, han sa, det er det kjenner jeg svart i. Han sa, hva er det må? At du har vært min igjen til å gjøre det, han sa, hva er det må med å til mye. Ika po niya som permiso, wanay tain kan pungka ng lingagan sontak. Kan pumisal kan sinakarote, kan pumiduna, kan pumkantaksa, tunang sulawin, po'y pa sumpamata kan pum, anak ko na. Sex room nulaba sa po'y pa nisernise. Inulaba sa lawin sex kan nantika, kan dumi po kan itika zaydatsan. HIV kan bukal med, den sykdom pun det skal STD hos STI. Jeg tenker kjønnssykdom det man har mokosting, i sånn da pun mokosting. Ika boypani Paul mangilan som kamiso, minong kan ichitika sex kan todika zidatang decision pungkat kan sijang ete. You unite yourself with one another. Boy pasong ni Genesis atimicho, tuso one flesh na sijang ete Adam Eva tinhaso. Boy pani ako nakin timicho, you will be one flesh ete. Dito ngaso literally sex action mula baso. One flesh can say, one body can say. If sex can totika, kan body long ka, pungkat si dinawin, kan charaw siyang ka, pungkat arase, kan bitikan bumulase. Natin boy pamaya zun, kan punong sulaw, kan charaw zong ka, pungkat arase. Sex kan duk pawin, boy panin panding hagan peng sulaw, nula ka panding hagan peng misi, boy paning orang kan pemi kan jeng kona kasi. Itu so te fakan me kodinga, mo? Te fakan me kodinga amare bihi minung he, boy panong nga mi he kan kat kodinga se. Dan paksa du na pilong kazu di nakin selo. Ika ko menurlan mo, do you not know that verse 16 nakin for nichinizu? Do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her in body ite. I program no he, imizu program no he,
Bungkatene siden linan tegel muate. Imihe kenetika sexten totika bungkaten siden mihi virausi. Imitan piso daling tenagan ngai. I sau pikan hidup. I seksong kan tua. I boy pamayati lekin i chajam sa. Wanikan tolong sa nuvakan selauda andre. Nanti boy pamayati bungkatan sisa. Ika politikal semua. Rohang he etmiso, rohang he bungkatan sisa made. Tetapa sanchu dong aselau. Pastor ni just sampai dong aselau. Wedding itu dong aselau. Pastor pun dong maka inakana na ini popo hejun bungkatan sisa kau. Ibu pamaya na sa boy pani pusa. Boy panolingin one flesh and sisa kau. The two will become one flesh that ika boli wabani Genesis Arab chendika Arab chan-chanisi chin-chanisi. I tuta gantuhi boipa nongai dila maningsi boipa supa naksa maningsi. Jutin kan tosi sun kan malong selaw kan tehat yang rasuan mula. Israel na boipa ni Mary etimtia nanro. Mary, the mother of Jesus. Hvorfor tror ikke Jesus eller Gud valgte Maria til å bli Jesus sin mor? Av alle kvinner i Israel. Hvorfor valgte Gud Maria? Hva var så annerledes av henne? Hun sier noe? Nei. Er det fordi Gud var utdannet? Er det fordi Gud var veldig klok? Hvorfor valgte Gud Maria til å føde Jesus, som er verdens frelser, som er Guds barn, som er Guds eldste sønn? Ja. Hun var pure. Ja. På hvilken måte? Nei. Trenger det noe? Mary så nå aktien vaksismo, nå aktien så på norsk heter det jomfru. Jomfru så har hånden et biologi. Nå aktien vaksi. Maria boipa nolangai misi. Boipa jisami. I boipa nolangai lo misi selo. Boipa ni echimika upakalo. Framtiden aroktina til alle. Nå har vi litt så. Hva framtiden aroktina til alle. Sånn skjeng så ronka dårlig til alle det. Kanskje jeg kan ta komme. Du tar nå har vi om. Abort ta komme. I abort også kundang bilang kanskje hama sisu tingamo. I sisu tingana kin Mary tingina kundang bilang di prayer to isitu. Sangkat musangkat. Boy panen magi kadwang ay may huda tikin. Boy pani ahang magi Mary ka alam mo. I boy pa so mati mitsu boy pani huda kadwang ay tikin ako lang mangete. I boy pa hi ubang hatu solo ko. Balaya huda kadwang ay tinika boy pani ko lang. Ya kadwang ay mitsu boy pani at simpak na. At simla I rin na. Til det med utdanningen av barnerennetekna. Mary is also at det. I Catholic Police, Mary is som sagt at du må. Pasienter bare kunne bra Mary så. Mary sin var klansam. Jesus sin ansam var nå. Mary sin var klansam. Mary det dumda barnerennetekna vi kan det. Kan gå kvar Catholic mission. I Bible bekanten har kan så sånn. Nå aki Zausirate, noa ki ansam lewa. Ama along ki boy pangolan na meraksi. Bidang so na pun ki bantua. Noa sangkate,
nu le noa ba le ba ne so na phun ki ban bai noa ne pathian ne ko la hi a shom lai e ti in a shot te lai e te i ngai chi u a ti len na zo ma chin and at least and zum lao te mi shu plan ro e ti lo pi kha sak e boy ba ni sak te bi a te kha sak te ga he te an di so a sak le ma zo ro zo su ri lo zo mo ni plan la pi a ma to kin ti lo ngan pi sak mi ka mo ta an di so an zum du lo i ma le chang pa chen ti ni hầu mà là đồng lâu liao à, và cho nó ngay bị khát nên meeting kan đồng lâu liao à, bukan ni no apa kata apa, ini no apa kata boy pa, cisami, boy pa no ngay bị te apa kata apa, boy pa in sungkar jo, akan ma, ini ama apa kata, mo in sungkar mana anu dia terlilau, apa dia terlilau, ama apa kata boy pa no ngay sa. Boy pa ni sungkar le te akam i achil na i vale chung i nu le bang ko ma chung stam fa sidina boy pa ni achil na i noa um la salo mo noa um la salo vale minong yan te hi ma bon suk chung gan chi sang ma pakat man kan tam ti ma lo na te wan cha noa pakat te boy pa no ngai ni i mo tika boy pa ni vale kam te na chin pa ko ye noa te in sungkar ma kan ni tu ni ka chu bi se ye chu sa ni fatin te boy pa ni a hau da kan wal ngai ti ni a ko le ma ye no ngai chu a hau pong ti kan bu khau lo chu boy pa ni ku wa boy pa no la ngai se ya chu boy pa ni a kan chin te lai boy pa ni re nan pi a kan te lai i tu sa na ma tre in sexual immorality atam le sa na ti thiang te in boy pa maya ka bum kan tak sa he boy pa sumpa han sa kan pan si chun kan ma lo thaswa kan zo lai lo kan te fa ya boy pa ni thaswa pe te lai boy pa ni Mary nu a chen sin ni ama no la ngai ni kha jisu nu si na jisu poi ni na a chin na to kin na po wa chung ma boy pa ni shoi tu cha cha te lai shoi tu cha ram tu cha i film boy pa no la ngai ni boy pa ni Nampoi te lai. Amen. Chusa kan pong kan taki boy pa sumpa na sama usi. Sulam hello mi pong situ na pek na usi. Sahika dalang ini masuk sise na daling he nan suara jang siya chun. Section 12 jang siya chun ithei pachen mai pong kan nan sisa. Ita tapalan jelo rama nula bakan silo te martao. Pachen maya chung le wang si jang so ma le wa so wedding lo so Genesis le so wedding lo ta la jang so paper lo yan to man la ma te boy pa ni zon pung khat na si jang he te hi nu le wa so si ka to jang ma so boy pa maya chung nu le wa si jang pung khat ka si jang tu sa boy pa no ngai na chim si a chung i u lo ta chang so mo itam piso mulakan si Joao di foi in the kitchen. Ini dang ini tuchan, antua chan, ini kitchen di dang ini tuchan. Mo, ye tuza, boy batiza u dan boy banul lain, silo boy bani reswa, akan peklai boy bani, leren bi renina, boy bani renu akan peklai dinika. Dunia tetikan ketemu isi dan saatnya cuma berbagi rasa mempercayai kose tujuan yang sekali ini rasa kolam dengan rasa yang mana sama. Okay, so far, there's a unika